Hei folk, og velkommen tilbake til en ny G-Fuel smakstest-video. I dag skal jeg teste ut en smak som har blitt etterspurt veldig masse. Og to be honest så har jeg brukt å ta opp G-Fuel-videoene mine i rekkefølge og jeg kjøpte dem. Det gjør jeg ikke nå, fordi at den her har blitt etterspurt en stund. Det er en jævla stund siden jeg har laget en G-Fuel-video generelt. Jeg er tregere enn jeg er komfortabel med å være. Men jeg vet folk har hatt lyst på en videoen her, og jeg føler mest for å lage video på den smaken her i dag, så jeg gjør bare det. Although jeg egentlig kjøpte sånn i hvert fall 2 andre smaker før den her, men de kommer. Det er mange andre smaker som det kommer video på snart. Jeg skal begynne å pushe dem ut fortere. Det er bare det at jeg prøver å ha mer variert content, så jeg pusher ut andre ting i tillegg. Anyway, i dag skal vi teste ut den smaken her, og det er PewDiePie sin G-Fuel-smak. Den heter kun PewDiePie, inspired by Pewds står det oppe her. Og det her er en tyttebærsmak av alle ting. Ja, det høres merkelig ut om det skal være en drikkbar smak, men det er det tydeligvis. Svenske tyttebær, og det er Lingonberry på engelsk, og Lingonberry er liksom uoffisielt titelen på smaken. På gfuel.com så står det Lingonberry parentes etter navnet. Det gjør det av og til, fordi han har sånne kind of uoffisielle navn som mer beskriver hva det faktisk smaker. Hvis navnet er litt misledende, eller sånn, der vi bare har et kult navn, men det beskriver ikke egentlig smaken, nødvendigvis. Uansett, jeg har abonnert på PewDiePie siden sånn 2013 sikkert, 12 kanskje egentlig. Jeg husker når jeg aller først begynte å se på YouTube, i sikkert sånn 2012, så var Smosh min favoritt-YouTube-kanal, men det tok ikke lang tid før PewDiePie ble favoritten min, og jeg så på han en god stund før han i det hele tatt ble nummer 1, fordi han er jo den største selvstendige YouTube-kanalen i hvert fall. Honestly, han var en av tingene som inspirerte meg mest å begynne med YouTube også. Inspirerte meg kanskje litt for masse i starten. Men nevertheless så er PewDiePie en ganske kul YouTuber som betyr en god del for meg, og som jeg har sett på veldig masse opp gjennom året. Det var en periode der jeg stoppet å se på han fullstendig, der jeg så litt her og der jeg faktisk ble veldig investert igjen. Og honestly nå ser jeg ikke særlig ofte på han, jeg kan ikke si det. Men det hender seg, og sånn, han er artig en gang iblant. Han er definitivt ikke min favoritt-YouTuber lenger, det har ikke vært på ekstremt mange år. Men jeg appreciater YouTube-kanalen hans, og det er kult at han fikk sin egen G-Fuel-smak. Så ja, som vi sa, svenske tyttebær er smaken basert på. Jeg må of course drikke det her i PewDiePie shaker-cupen min som jeg har, den tall shaker, og det med hans design, den kommer på en måte med smaken. Jeg tror jeg kunne fått med begge de her to vi kjøpte en starter kit, fordi det var sånn, du kan kjøpe en boks, ikke sant, der du får med både smaken og en kopp som er liksom designet i forhold til smaken, og litt andre kule ting. Det gjorde jeg ikke, jeg kjøpte dem separat, men either way. Så jeg blandet ut litt her, jeg skal bare riste den bitte litt nå, og så skal jeg smake på den. Alright, la oss smake. Ok, så tingen med den smaken her er at den er ekkel. Jeg vet det er ikke det folk vil høre, og jeg er overbevist om at folk som liker den smaken her sånn jævlig godt, og så er det dem sin favorittsmak og sånn. Det må kun være fordi at de er store fans av PewDiePie, og de kan jo være force av det, fordi sånn, jeg kan ikke fatte å begripe om folk faktisk genuint liker det her. Sånn honestly, den skulle vært jævlig god, med tanke på at det er sånn den største G-Fuel-partneren ever med PewDiePie, han er jo dritstor. Men det bare er ikke godt, altså, to be honest. Og så, jeg har hatt den smaken her en stund nå, og jeg skal innrømme at det er faktisk bra at det her ikke er første gang jeg smaker den på video, fordi da tror jeg at jeg hadde vært for lite streng med den. Fordi det her er type smak sånn i starten, så den første få gangen jeg drakk den, så er jeg sånn, ja, det er ikke helt min type smak, liksom, men you know, den er litt sur her og sånn, og jeg skulle ønske den har litt merkelig ettersmak og sånn, men jeg merker søthet inni der også, liksom, og det er en helt ok smak. Så det kan være liksom en litt merkelig variant av Faceberry, kanskje. Men liksom, det her er, altså, Gud må vite det, at den smaken her blir verre for hver jævla gang du drikker den. Og jeg skal være brutalt ærlig, jeg bryr meg ikke hvem sin smak det er sånn. Det er skam at det er en kan ha dårlig smak, men det er det faktisk, honestly. Det her er kanskje smaken jeg har som er verst. Ikke den verste jeg har smakt av G-Fuel, det må være Battle Juice, fordi at den er ekkel ananas-smak, den er motbydelig. Men av dem jeg har, så tror jeg nok at den her og Snow Cone, kanskje, er den verste jeg har, muligens. Og igjen da, det er damn shame, egentlig. Den er så, ettersmaken er så jævla merkelig, sånn hovedsmaken, og du kan finne noe søtt der om du virkelig leter, liksom. Men sånn, i all hovedsak, den smaker kan ha alt for surt. Kanskje jeg bare ikke liker tyttebær til å begynne med. Jeg guess den sår da smaker tyttebær, men igjen så bare fordi at noe er godt, så er ikke det nødvendigvis at det er godt å drikke det, om du gjør det om til drikkeform. Jeg guess det finnes tyttebærsaft og sånne ting, even though det ikke er så veldig kjent. Og da jeg tror egentlig ikke at det er ekte tyttebær den er lagd av, fordi at jeg tror tyttebær kan være en skandinavisk ting, rett med gjerne på der vi tar feil. Jeg tror der er jo produsert i Amerika og shit, ikke sant, så jeg tror de kan være kombinert med masse andre bær for å emulere smaken av det. Jeg er jo sikker på hvor likt de klarte å få det, eller om de faktisk har ekte Lingonberry, men
men jeg tror kanskje ikke det. Jeg mener på at jeg leste bak på boksen en gang. Jeg bruker faktisk jævlig mange forskjellige ting. De har sånn ridiculously mange forskjellige smaker og mikser sammen for å få smakene sine til å bli som de er da. Det består av alltid sånn 50 forskjellige frukter, etc. Ikke sant? Som jeg sa tidligere da, første gang jeg smakte den, så smakte den kanskje sort of litt Faceberry. Nå, den blir verre og verre for hver gang jeg drikker den. De fleste har jo kanskje forbedring med tid og sånn. Du blir mer vant til dem og sånne ting, men den her bare, den blir verre og verre, honest to god. Den smakte som en kind of rar Faceberry i starten. Og vi skal være brutalt ærlig nå, den smaker som en Faceberry som har stått ute i varmen i sola i 3 dager i strekk, og at sånn 5 forskjellige folk har kømmet opp i den, liksom, sånn, for å være helt jævla ærlig. Den smaker jævla ekkelt og virkelig, og sånn, jeg har vært brutalt ærlig om det her på streams når folk har spurt meg. Seere som har kjøpt G-Fuel, og de bare sånn, vet du hva, du har faen meg rett av det, den er virkelig ikke god sånn egentlig, og vi skal være helt ærlig, og jeg bare, ja, ikke sant? Og venner med som har smakt den, og bare, det er sånn du vil like den, men den bare er faktisk ikke god, altså. Jeg har ikke smakt den med melk, når jeg tenker på om jeg burde kinda logisk sjekke det. Men, altså, jeg kan bare forestille meg at det smaker faktisk motbydelig. Jeg lover jeg skal gjøre et effort for å begynne å faktisk ha en melkvariant i tillegg på videoer. Om det så er en smak som er ment til å bli blandet med melk eller ikke, det kan være artig. Jeg gjorde det ikke akkurat nå. I can't be bothered, sorry, men jeg kan bare forestille meg at det smaker faktisk motbydelig. Så jeg skal bare liksom ikke gjøre det. Den er ekkel nok med vatten, liksom. Så beklager Felix, men smaken din er kind of trash, altså. Jeg mener, jeg guess han kind of må si der da, men han har sagt at han sånn helt ærlig, faktisk genuint synes at sin smak er den beste. Så bra for han, men jeg vet ikke om vi tror på han da, og sånn, jeg guess du kind of må si det for reklamering og sånn. Og det var rart om han ikke sa det, men sånn, den bare er virkelig ikke så god, altså. Jeg guess kanskje du kan kind of sort of like den. Men alle jeg snakker med en person som virker genuin, har bare innrømt at han ikke er god, liksom. Så jeg vet ikke hvor masse mer det er å si om det, egentlig. Den er bedre når den er kald. Om den bare blir sånn medium lunken, så blir han, du merker at han blir masse verre. Alle G-Fuel er kind of ekkelt når det blir varmere, men det skal ikke masse til med den her. Om den er sånn skikkelig lunka, den er i hvert fall ekkel as fuck. Liksom, sure, jeg kan drikke den. Den er ikke så ille når den liksom går inn i munnen min, og den er iskald. Men sånn, så snart jeg liksom letter munnen min vekk fra lokket, ikke sant? Eller fra koppen, så bare kjenner jeg den etter smaken, og jeg bare innser hva jeg nettopp tok inn i kroppen min, liksom, og bare æsj, rett og slett. Så ja, den sug. Du skulle tro den var bra. Du klikte sikkert på videoen her og tenkte at det er en av de beste smakene, og kanskje din favoritt-YouTuber er Big Deal fordi det pyrer på sin smak, og jeg har lyst til å bestille den her, ikke sant? Ikke gjør det. Bare ikke gjør det. Det er klart det. Rett og slett. Hvis den var god, så hadde jeg certainly ikke hatt problemer med å innrømme det, men det bare er den ikke. Jeg vet ikke, jeg skal ikke repetere meg selv på masse her. PewDiePie fikk jo også en ny smak nylig. Den heter sånn, you know, vi må faktisk søke opp det her, hold on. Ja, her får jeg kan legge noe bilde. Dette er en weeby anime-aktig smak, om jeg nok en gang har sett den. Den heter Yuzu Slash, om jeg uttaler det rett. Jeg tror Yuzu er en type japansk frukt, og PewDiePie er en sånn mega cringy weeb som elsker Japan og sånn, så der overrasker jeg ikke med på noe nivå. Ja, I don't know. Jeg tipper at utifra smakstestene jeg har sett av den selv, ting jeg har hørt om frukter, etc., så virker ikke det som min type smak. Det virker bare som mer av det den her er bare enda verre, kanskje, muligens. Så jeg tror jeg skal passere. Det var et punkt der jeg var sånn, altså jeg liker å samle ting fysisk, og en fysisk samling, og i hvert fall visse ting, ikke sant? Typ tegneserier, bøker, sånne ting. G-Fuel. Så ja, jeg liker den respektable G-Fuel-samlingen min med tubs og sånn, men jeg bare det, med tanke på at han lager sånn 43 nye smaker i måneden, for faen, og det er ikke alle som ser supergode ut for min del en gang, så kommer det bare ikke til å skje at jeg har tenkt å prøve å samle alle til slutt, og så nei. Jeg kjøper bare dem jeg faktisk synes er gode ut, etc. Så da, om jeg sånn hadde fått tak i den, kjøpt den for whatever reason, så ja, jeg hadde lagd video på den, of course. Jeg skal lage video på mange andre smaker jeg har også, så coming soon. Og igjen da, det med samlingen min, sånn, jeg vil kind of bare ha tubben her i samlingen min for å ha den, men hadde ikke det vært for OCD-en min når det gjelder det, så hadde jeg legit bare solgt hele den her. You know, når jeg tenker på, kanskje jeg bare kan selge fucking alt pulveret, bare ikke selve boksen, om noen virkelig vil ha det. Fordi sånn, jeg kan klare å leve resten av mine dager på den jordkloden her uten å drikke det her igjen, liksom. Det er ikke et problem for meg, sånn, jeg drikker den her jævla sjelden. Det er honestly en av de verste smakene jeg har, det er sjukt å si, men ja, sånn er det. Så jeg rater den her faktisk som 2 av 10. Det eneste plusset er at den er kind of refreshing når den er kald, og den er litt søt. Den har litt sånn likhet med Faceberry, en smak som jeg liker ganske godt, egentlig. Men det er kind of det, alt annet bare sug med den, for å være brutalt ærlig, så lollandet der bare er ikke god. Nei, så jeg tror ikke det er mer å adde enn det. Jeg skal ikke dra videoen unødvendig langt ut. Det kommer flere smakstester snart, på både G-Fuel og probably andre ting. I tillegg kommer det React-videoer, det kommer vlogs, det kommer behind the scenes-videoer snart, for noen gamle serier jeg har gjort, narrative serier. Masse streams, artige ting. Vi prøver å nå 1000 subs, så gjerne abonner, folkens. Det hadde vært awesome om vi klarte å nå 1000 subs før året var ferdig. Det har vært mange år in the making, og det er virkelig på tide, så det hadde gjort meg dritbra. Like gjerne videoen, takk for at dere så på, trykk abonner og bli med i Vinterarmeen i dag. Og så snakkes vi i neste stream eller video. Ok, folkens, ha det bra.